Slipp fantasien løs! Sands Alive beveger seg og smelter foran øynene dine. Hei, la oss bygge et trylleslott! Skap din helt egen verden! Det griser ikke og tørker aldri ut, og det er antibakterielt. Nå får Sands Alive også med farget sand, så nå kan du bygge med alle disse flotte fargene. Slipp fantasien løs med Sands Alive!